Ja, før vi begynner nå, så vil jeg presentere Mikki Bar. Hun skal være hjelpeassistenten vår. Så hun skal være med i alle øvingstimene. Første øvingstime blir på onsdag fra 10 til 12. Da kommer hun og jeg til å være her. Øvinga legges som sagt ut i dag. Og det vil omhandle prognosemetodikken. I tillegg så har vi lagd sånne blå bokser oppe ved statistikk. Jeg skal legge ut på Facebook, men innlevering ved fysisk innlevering. Viktig at dere lærer dere å føre bra, så derfor så krever jeg at vi skal levere fysisk ark. Gjerne det dere skriver i timen, men lær dere å føre godt. For det er viktig på eksamen, sant? Slik at man ikke roter seg fullstendig vekk når man skriver, og det blir rot og klabb og babb. For det er en kilde til trøbbel. Så det å lære seg å føre dette her, det er viktig. Så jeg vil... Så derfor gjør jeg det sånn. Ok. Ja. Glimrende. Anbefaler også at du, hvis du ikke er på Facebook-gruppa, at du kommer dit. Hvis dere legger ut problem, spørsmål og sånne ting på Facebook, så svarer som regel enten I eller Mikki, eller begge to på det svaret. Det er bare en fordel. Ok. Vi holdt på å estimerte trend. Og fant ut det at for å ta høyde for trenden, så må vi bevege oss ett steg opp i tillegg til nivået vi har estimert. Så vi opererer med en trendfaktor, T, som vi hele tiden må justere for. Den trendfaktoren, den endrer seg i forhold til prognosene. Og derfor så må vi også ta høyde for det, Når vi regner ut stegvise prosedyrer. Vi hadde kommet til tredje kvartal. Vi hadde kommet fram til et nivå pluss en trend. Så nå skal vi da gå et steg videre. Så nå er vi her. Hva gjør vi? Dette er det viktige. Dette er det dere må ha begrep om. Vi står her. Først så går vi et hakk bort, ikke sant? Det er nivået vårt. Så vi går dit. Sant? Ja, skal være dot da. Ok, enig? Men så må vi gå litt opp på grunn av trenden, sant? Men hva er trenden nå? Første gang vi gikk opp, så var den 7. Men legg merke til at de to punktene her, her ser dere at hoppet mellom fra 5 til 12 er 7, sant? Men her ser dere at hoppet fra 12 til 15 er bare 3, det er litt mindre. Ser dere det? Og svaret til en annen trend, sant? Og det er derfor vi nå fikk en annen trend her, når vi glatta ut den variasjonen der med glattingsparameteren. Så vi fikk en trend på 2,04, så den gikk fra å være 7 til 2,04, og det var forventet at den skulle bli mindre, siden avstanden her var mindre. Så vi går i prinsippet
2,07 opp her. Okay. Og da er det mellom de to punktene her at vi ønsker å finne den glatte verdien. Så la oss se på hvordan, hvilken verdi vi får. Skal vi se, jeg trenger nesten... Så nå fortsetter jeg her oppe på x4 at lik samme tettene, men vi gikk et tak bort. Men vi går også trenden opp. Ikke sant? Så vi var her på x3. Går bort, men vi går også opp. Så her er da T3. Den lengden der er T3. Og den var på 2,04. Og så fortsetter vi med samme logikken. For vanlig nivåregning for eksponensiell glatting. Og får 0,2. Jolly kan bort. 0,2 gange 15,8 pluss 2,07. Så er det 7, men til 4. 2,04. Pluss 0,8 gange det nye elementet, som er nye observasjonen, som er 22. Så her er jo denne nye observasjonen, x4. Så vi ønsker å finne noe mellom her. Dette blir, når vi finner... Det tok en liten snar her, dere trust me, liksom. Så blir det ordentlig. Så vi fant altså 21, så vi havna her oppe en plass. Her var det nye tallet. Sånn. Og da har vi kommet gjennom alle punktene våre. Vi har gått steg for steg. Nå tok vi det nøye, men når dere får dette her inn i blodet, så regner dere ut det der fort. Det gjelder bare å gjøre de samme omregningene et par ganger, så ligger det der. Da går det fort, og det er heller ikke så komplisert når man først har fått det regnet på det litt. Så nå har vi kommet til veis ende. Nå skal vi lage selve de fremtidige prognosene, sant? Eller mangler vi en ting? Ok, så nå har vi funnet x4 hatt, ikke sant? Vi har funnet prognoser for nivået. Så nå skal vi begynne å spå. Her er x4. Ikke sant? Enig? Men vi skal jo ikke der vi. Vi skal litt oppå, ikke sant? Så vi må ha med trendfaktoren. Men har vi regnet ut trendfaktoren? Vi har bare den gamle trendfaktoren, men vi må justere for den nye som vi har. For vi har en ny trendfaktor mellom fra tredje kvartal til fjerde kvartal. Her ser dere at trendfaktoren er tilbake igjen til 7. Ser dere det? Her var den 7. Differensen her er 7.
Her en 3, men sånn tilbake igjen til 7. Så nå må vi stige litt igjen, sant? Vi må ta høyde for den endringen. Så vi må regne ut trendfaktoren i tillegg. Ok? Og den følger vanlig eksponensiell glatting mellom gammelt prognose og ny prognose. Så da bruker vi beta gange gammel prognose som var T3 hatt pluss 1 minus beta. Ikke theta, men beta. Og da ser vi på differensen mellom de to prognosene. X4 hatt minus X3 hatt. Det er stigningen. Det er den nye prognostiserte stigningen. Det var 0,2, for beta var også valgt 0,2, gange T3, som er 2,04, pluss 0,8, og så er det 6,4, som vi har nettopp regnet ut, 21,168, minus X3, som er her, 15,8. Er lik 4,7024. Så legg merke til en viktig ting. Vi har en stigning her på 7, sant? Så har vi en stigning her på 7. Men på grunn av det leddet der, hvor vi har bare en stigning på 3, så vil den nedjustere trendfaktoren, slik at vi til slutt bare får 5. Sant? Men den er over 3, fordi at glattingen vår er valgt til 0,2. Hadde jeg valgt høyere glatting, altså lavere theta, nei, høyere theta, mener jeg, høyere theta, så hadde vi ikke hoppet like mye, og vi hadde fått et mindre tall. Hadde vi hatt en enda lavere theta, så hadde tallet blitt enda høyere, for han hoppet etter endringene hele tiden. Samme tolkninger på den betaen. Er det en høy glatting, så jevner han ut. Er det lav glatting, så hopper han etter forskjellene her, da, i det tilfellet her. Så nå er vi i stand til å lage prognoser, ikke sant? For nå har vi den trenden vi skulle ha. Så vi har X5 da. Så vi kan skrive prognoser for X5. Er da lik X4 hatt pluss trenden, sant? Som er T4. Det er lik 21,2 da, pluss 4,7, som er lik 25,9. Så vi skal gå opp litt her, 25,9. Der har vi prognosen vår. Og det er fint, sant? For nå følger han, ser dere at den følger stigningen. Og det er akkurat det vi er ute etter. Ja, hva blir neste da? Jo, neste prognose da, så skal vi følge samme mønster da. Gå bort dit. Og går akkurat samme stigningen opp. Så vi øker, for hver periode vi går nå, så øker vi med 4,7. Sånn. Oppover. Så vi har funnet denne trendfaktoren, og dermed så bruker vi den gjennom hele den perioden vi ønsker å lage prognoser for.
Så x6. Hatt. Blir da lik x5 hatt pluss t4. Som er det samme som x4 hatt pluss 2 ganger t4. Som er da lik 25,9 pluss 4,7. Som er lik 30,6. Så da har vi kommet opp i her en plass. Og sånn fortsetter vi. X7 så legger vi nye 4,7 til, og X8 så legger vi nye 4,7 til. X7 hatt er lik 30,6 pluss 4,7 er lik 35,3. Og X8 er lik 35,3 pluss 4,7 er lik 40. Og der har vi regnet ut svaret på den oppgaven. Vi skulle lage en prognose for 4 kommende kvartal, og der har dere prognoser for 4 kommende kvartal. Og vi har inkludert trend. Så kan vi da regne ut MFE. Vi kan regne ut... Og MFE bør jo bli relativt null her, ikke sant? Mean forecast error. For nå følger vi jo trenden. Slik at eventuelle overestimat eller underestimat vil da jevnes ut over lengre, på lengre sikt. Samme gjelder også for MAD. Gjennomsnittlig avvike kan vi også da regne ut og bruke det som basis for sikkerhetslager. Og hvis vi ville, så kunne vi ha beskrevet mean squared error, MSE-en, så var den der nå feilen kvadrert i annen. Og vi kunne ha prøvd å funne ved hjelp av å optimere den, få den til å bli minst mulig, så kunne vi da funne spesielle verdier for både theta og beta, som hadde gitt minimal MSE, minimal avstand. Så det er da typiske videre oppgaver. Dere kan få det i oppgave å regne ut MFE og MAD, men ikke MSE, den tar ikke. Men jeg vil gjerne, som sagt, gjerne vite at dere vet at den finnes, og den kommer som sagt tilbake til dere i statistikk også. Så da var vi ferdig med trend. Det er noe som mangler, da, følger dere. Skal vi ta sesong, syklus, hvordan tar man syklus? Den er i samme bana. Spørsmålet er om dere føler dere er kvikke nok til å følge med. Synes dere dette var vanskelig? Litt feedback. Synes dere dette var tungt, eller hva gikk det an å følge med? Det viktige er dette her med den stegvise gangen. Får dere med dere den, så har dere skjønt det. Så når dere skal gjøre, dere får dette her på, i oppgave selvfølgelig. Og når dere kommer til denne oppgave her, start fra første punkt, og så tegn for deg selv nøye hva som skjer. Prøv å etterligne den gangen i tegnet der. Lett for at det blir rotete, så lag gjerne en stor graf, sant? Så du har masse plass å gå på. Og ta en stegvis. Klarer du å gjøre det, da har du forstått hele prinsippet bak metoden. Og da er vi der vi skal være. Så det kommer vi til å legge også vekt på i øvingstimen som kommer på onsdag da. Ok,
Vi må bare... Kan vi ta 10 minutter break? Er det greit? Passer det, eller er det helt bad? For vi må bare kline tavla og liksom gjøre klart til neste case. Ok? Så tar vi 10 minutter pause nå.